My dame er Tor Martin Næss fra Næss AS. Vi driver 40 cm tynning og nordsluttavitting. Har 4 maskiner. 2 hoppsmaskiner, 2 lastbærer. Og jeg selv har vært I skaven ja, siden 3-19, så det borte 20 år. Faren min vel den lengste, så han blir pensjonist nå til våren. Og han startet vel med tynning I 86, tenker jeg, med maskinen tynning, så vi har da blivet mange år med dette, og han har blitt vel mellom 15-20 kubikk med tynning I år, og så blir vel en 30 med støttavikling, og vi altså 4,5 mann. Det vi. Og hovedsaklig så driver vi I Telemarken. Jeg kommer etter fra Svelvik I Vestfold, så det blir noe bortligging og noe sånt, men vi må flytte oss etter der det jobb, så vi trives veldig godt med det, så får vi bare håpe at skjævbruk kan være positivt fremover og øke litt priser, det vel det vi trenger. Vi tar meg da Rolf Feie, 28 år fra Hjørtal, kjører tynningsmaskin for Næss AS. Gjort det nå I 10 år. Har fagbrev som skogsmaskinfører.